Hallo, hallo. Mitt navn er Liv Thorseth. Jeg skal være spillleder i dag. Fordi jeg er gæren nok til å si ja når noen spør om noen kan kjøre høylevels D&D live på Arkon. Scenariet vi skal spille i dag, det foregår i en setting som de fleste burde kjenne i hvert fall litt på forhånd. Nemlig norrøn mytologi. Og handlingen vi skal gjennom, de foregår under i selveste Ragnarok, som altså er en profesi om hvordan verden kommer til å ende. Yes, og jeg er med meg noen spillere i dag, så det er lyst til å presentere dere selv og fortelle litt om rollen deres. Yes, jeg heter Maria, og min rolle er Alvhild Skyggevandrer, som er en shadow sorcerer, human. Og hun er datter av Balder og av Hel, som er dødsgudinnen, rett og slett. Så hun har fått sine krefter fra sin mor og sin skjønnhet fra sin far. Og hun ble hjemsøkt av sin mor og er blitt tvungen ut på et eventyr som hun egentlig ikke vil være med på. Jeg heter Katrine, og jeg spiller Trym, som er en liten halvjotun. Som er sønnen til Utgardsloke, som er en stormester av illusjoner og sånt, som man kan kjenne fra fortellingen om Utgardsloke. Og fordi at han er en liten hypersmårolling, så vil gjerne Utgardsloke at han skal ta seg en tur ut og gjøre noen ting, så han får liksom slått litt fra seg. Så derfor er han ute og redder byer og slår ned folk og det. Ting som smårollinger gjør. Jo, jeg er Trym, og jeg spiller Utgardsbalder. Bra valg, Katrine. Jeg er en heljotun. En høy, langarma, langbeina, lanky type. Glad i godt øl og svake kjever som brekker lett under sterke hender. Han drar egentlig bare de forskjellige verdenene rundt på jakt etter et godt barslagsmål eller slagsmål uten en bar. Og er alltid å ses med sin trofaste, svære seidel med uendelig øl. Flott, og dere kan også se hovedkarakteren her oppe på skjermen, på tegningen som Katrine har laget. Og disse tre kjenner også hverandre fra før. Nå har det vært vinter i Midgard i nesten 3 år. Og dette er et av de kjente tegnene på Ragnarok. Denne vinteren har begynt å spre seg utenfor muren som omslutter Midgard og holder menneskene trygge. Den har begynt å spre seg til Jotunheim, til Vanaheim også. Og alle er egentlig forferdet fordi æsene, altså gudene, ikke har prøvd å gjøre noe med dette. Så nå er nok nok. Hel har samlet de døde. Og hjortene har også gått i hird. Og gått til angrep på Åsgard, gudenes sverd. Dere har allerede løpt over regnbuebroen Bifrost. Dere har hørt gjallarhornet bli blåst av Heimdal. Og dere har knust igjennom den første porten. Nå er hæren spredt, og det foregår kamper i hele Åsgard. Dere kan se massive forgylte langhus som står i brann. Dere er sammen med hirden til Utgardsloke, Trym sin far. Og foran dere ser dere en ung æs. En ung mann ser det ut som. Han har på seg en nydelig skinnrustning. Langt blondt hår. Du kjenner han igjen. Det er Vidar. Han er sønn av Odin og er kjent som den sterkeste av æsene utenom Thor. Han har med seg en hird av einherjer. Vet dere hva einherjer er? Ja. Hva er det, Trym? Det er de udødelige krigerne til Odin som hver gang de dør, gjenoppstår. Det er de modigste menneskelige krigerne som har fått komme til Åsgard. Og de er her for å stanse dere. Du ser de foran dere, ser de foran dere over plassen. Du reagerer først. Utgardsbalder.
Hva gjør du? Hvor langt unna er Vidar? Han er cirka 60 fot unna. Jeg løper bort og gir en slag i trynet med seidelen min. Det skal du få lov til. Det er 26. Det er treff. Og 15 skade. Slår han igjen. Det er ikke fullt så bra der, ja. Det er 16. Det er en bom. Men jeg bruker også flurry of blows. Ja. Fordi jeg er munk. Og så slår vi med bare never og bein. Det er mer enn 26. Treff. 9 skade. Og så slår vi en til og prøver på en stunning strike. Det er krit. God start. Du teller 2 skadeterninger. Og det blir... Jeg rullet 3 på 2 terninger. Så det blir 8 skade. Ja. Man må også gjøre en DC 16 constitution save, eller bli stunned. Det skal han gjøre. Den klarer han å seire. Han ser ikke spesielt blid ut i det du flyr over plassen, rask som en hest. Og slår han først med det gigantiske ølkryset ditt, og så med never og knær. Så er det Trym. Ja. Jeg tar og... påkaller skyggesverdet mitt! Jeg påkaller skyggesverdet mitt! Og så løper jeg bort og hakker på Vidar og sier «Jeg må bli forkjølet! 10 år med vinter er for lenge!» Og så... Når du bort, Katrine? Han er 60 fot unna. Er han 60 fot unna? Han er 60 fot unna. Da gjør jeg ikke det. I stedet så sier jeg «Jeg lei av at det er masse vinter! Jeg vil ikke være forkjølet!» Og så... reiser jeg hendene mine i været og sier «Jeg påkaller Utgards Goku!» Og en svær drage kommer til eksistens. Du lager en illusion av en drage. Det er ikke en illusion, det er ikke en drage. Ja. Du maner frem en massiv sort drage midt på plassen. Hvor vil du sette den? Jeg kan sette den sånn mellom meg og Vidar. Ja, men det høres veldig fornuftig ut. Ja. Og så, det tror jeg er action, så da bare henger jeg der imens. Ja, det skjer noe litt spesielt. Plutselig så ser dere en skygge i himmelen, eller fra himmelen på bakken, som former seg rundt Utgardsloke, din far. Og han skal ta en dexterity saving throw. Oi! Oh, nei! Next one. Pappa! Uff, det ser ikke lyst ut. Liv ruller nå 2 håndfuller med D6, så det ut som. Ja. En massiv støvel på størrelse med et hus kommer flygende ned fra himmelen og klatter seg opp på din far. Han klarer å slenge seg unna det meste, men han snubler og blir fanget under støvelen. Pappa! Dere kan ta en history check. Skal vi gjøre noe på? Hold første. Det er 14 pluss... 4, så det er 18. Jeg fikk 7. Jeg fikk history, sa du? Ja, det er 11 da. Du, Trym, har hørt dette. Og dette er en helt ekte mytologisk sannhet. At alle skomakere i hele verden, når de lager en sko, så skal de donere alt lær og skinn som blir til overis til Vidar. Og han har en magisk støvel, som er den største i alle dine rikene. Den står nå plantet oppå din far. Han reiser seg opp og løper frem mot Vidar. Så er det Vidars tur. Du står for... Jeg glemte en ting om dragen. Alle fiendene som ser den må gjøre en wisdom saving throw, eller bli redd for den. Jeg tar det på deres tur. Ok. Ja. Deres tur. Jeg skal ta en wisdom saving throw. Det er frykt, ikke sant? Ja. Da har han advantage. Hva er difficulty? Difficulty er 17. Da triller han den på nytt. Han klarer den ikke. Han blir redd for dragen din. Du tråkker på faren min! Da bøller du med dragen min! Han roper høyt i det han ser den sorte dragen komme til syne i gårdsplassen. Og han beordrer mennene sine om å angripe den. En av mennene hans løper bort for å slå på dragen. Men han bommer, og han merker heller ikke at sverdet bare sklir igjennom. Vidar ser deg.
Du har slått han flere ganger. Du en av de farligste fiendene han har møtt, som skal angripe deg med sverdet sitt. Han er redd, så han har disadvantage. Det en 14. Nei. Ok. Det også en 14. Det fortsatt nei. Ok, sin tur. Og hun henvender seg til Vidar, og så sier hun, Vidar, jeg er lei av vinter. Og så polymorfer seg inn til en giant worm. Ja, jeg beveger meg sånn at jeg er innenfor 10 fot av Vidar. Den god. Den vakre kvinnen i en sort kappe strekker seg ut og vokser helt enormt til en gigantisk orm i grønn-svarte farger, strekker seg rundt nesten hele gårdsplassen. Da det einherjerne, og de begynner å slåss mot jotene som har fulgt med dere. Men noen av de skal også slåss mot dere. To av de prøver å angripe på deg, først så må de se om de redder eller ikke. De klarer begge. Den første. Han stikker etter deg med spydet sitt. Ingen av de har treff. Den andre prøver også å stikke etter deg med spydet sitt. 23 og en bom. 23 treffer. 9 skade. Den spydet deg med spydet sitt. De ser også denne gigantiske ormen. Et av problemene med å være så stor er at det mange som kan nå bort til deg. Faktisk 5 av dem. Oi, det var en... Men det er for å se om de er redde eller ikke. Oh, ja, okay. 2 av dem. Det er ikke redde for deg. Det er en 17 og en 25. Ja, 25 treffer. Så det de andre. Disadvantage. Treffer 16. Nei. Er det en siste som også bommer. Så det to som treffer, nei, en som treffer deg. Så du tar også... Oi. Det 12 pluss 4, 16 skader. Så det utgangspaller igjen. Nå står Vidar helt opp i trynet mitt. Så rett foran deg. Ja, men da fortsetter jeg å denge løs på den. Begynner så klart med den flotte mugga. Bare ruller for begge slagene den en gang. Ja, det 1-1, men det også en 22. 22 treff. Og det 8 skade, fordi jeg ruller da. Vi bruker igjen Flurry of Blows. Jeg gir den en venstrehook og et kne i ballene. 24 og 15. 24 treff. 10 skade. Det virker som Vidar begynner å innse at han er litt overvannet og virker litt bekymret. Trym kommer til å løpe bort og prøve å hjelpe faren sin ut av støvelen. Og mens han gjør det, så flyr dragen fremover og spruter en svær sky med ild på hele folkemengden der. Prøver å få med både Vidar og så mange som mulig uten å treffe noen av vennene mine. Flott. Faren din klar til å komme seg ut av støvelen selv. Okay. Så da tar jeg bare og fyrer av litt ild og kjører en fireball på dem. Da må de først rulle en intelligence save, og så en dexterity save på fireballen min. Ja. Her er det litt for Vidar, for han har så mange menn at du treffer noen nye. Ja. Takk for at du triller den på nytt. han triller den på nytt også, fordi han er barsk. Men han fornerer seg ikke. He tries and he tries, but he doesn't succeed. Ja, rett og slett. Han er ikke så smart heller. Mest sterk. Så da tar han først 29, eller tar alle sammen først 29... eller de som feilet tar 29 fire damage fra dragen. Ja. Også fireballen min. 11, 17, 25. Og så 29 damage fra fireballen min. Vidar begynner å se ganske alvorlig bekymret ut. Dere kan se at det kommer flere forsterkninger fra begge sider. Dere kan også høre i det fjerne lyden av bygninger som raser sammen. Og dere ser søyler av ild som kommer opp her og der. Lederen av jotnestyrkene er jo Surt. En stor illjotne. Først så det støvelen. Den skal prøve å lande på utgangslokket. Er det en dexterity saving throw?
Det gikk ikke så bra denne gangen heller. Pappa, du suger! Pappa, du gjør meg flau foran alle kundene. Han blir knust under støvlen igjen. Og ser ganske skadet ut. Men på sin tur så kryper han seg ut fra under støvlen og går til angrep på Vidar. Og han treffer ham, og Vidar tar skade. Det virker som din far er ganske svekket. Han er ganske skadet. Du kan se at han blør. Da er det Vidar. Han er nå omringet av både deg og utgardsloket. Og han velger å rette oppmerksomheten sin mot utgardsloket. Han skal prøve å hugge han ned. Det er to treff. Han hugger herten i utgardsloket. Og selv om han ikke går ned, så ser han nå veldig hardt skadet ut. Da er det Alvhild. Ok, må jeg rulle concentration check siden jeg ble angrepet i sted? Ja, da må du trille inn concentration check. DC 10. Men hun kan, hvis hun er enorm, så kan hun ikke feile. Det er sant. For da pluss 11 til gun saves. Jep, jeg tror det var det. Yes. Hva gjør du? Jeg tar og bruker min action som er bite. 17 det er bom. Det var på Vidar. På Vidar, det er bom. Ja. Da går jeg til min andre action som er tail stinger. Så snur ormen seg rundt og så angriper med halen. Mm. Nat 20! Woo! Yes! Kill him! Det er jo skade, det. Det er skade, det. Det kan hende at han kreperer. Da skal jeg ta en constitution save også. 32, og så må rulle en DC save, altså con save. Ja. DC 19. Og hvis han feiler, blir han poisoned i tillegg. Da tar han i tillegg 42 poison damage. Du kjører brodden inn i ham. Han faller ned på ett kne og holder på å kollapse i bakken. Men han er ikke helt beseiret ennå. Det er mennene hans sin tur. Og de prøver å... de løper forbi dere to. Hadde jeg lyst til å ta effekts for opportunity? Ja. Følg meg? Ja. Jeg slår til folk når de kommer. Det er 17. For 10 skade. Du slår til den i den løpet forbi. Så må vi se hva er det jeg legger til nå. Effekt bonus. På purple. Ja, pluss 9. Ja, så... Det er også treff. 16 piercing, og så man ruller con save. Ja. 19. Den feiler da. Ok. Du kjører brodden din inn i en av mennene til Vidar, og han faller sammen. Han som løper forbi deg, klarer å løpe forbi. Så tar han tak i Vidar og begynner å dra han vekk. Det var ekstra 42 damage. Ja. Han begynner å dra Vidar vekk. Men det er... Ja. Og to av dem går også til angrep på deg. Bring it. Og en 15. Det er også bom. 15 er bom. Er det noen som går til angrep på deg? Det er bom. Og det er en 26. Ja, det er treff. Da tar du 12 piercing damage. Og du er klar for en ellers automatisk concentration saving for vanlig. Så ligger han bare med en gang. Jeg tror det er bare... Nei, du klarer det automatisk. Ja, selv om det... Ja. Da er det utgangspanik sin tur. Du sier at Vidar driver å bli dratt bort av mennene sine. Ja, nei, det er bare en ting å gjøre da. Løpe bort og fortsette som tidligere. Vi tar først og slår til han fyren som drar med å prøve på en stunning strike. Skal ikke komme seg lenger unna. Nei. Det er 14. Det er en bom. Han løfter skjoldet sitt og krysser litt bare spretter av. Da slår vi den en gang til, da. Det er natt 1. Ja, de er veldig trente. Og har lyst til å redde herren sin. Ja, det synes jeg han kan slutte med. Vi bruker en flurry blows, men vi slår den på Vidar. Det er 20 og 22.
det treff? Begge to treff. Kult. Og det 13 og 7 skade, så 20 totalt. På det siste slaget så går vi der i bakken. Ha. Og støvelen synker sammen. Den er ikke lenger bunnet under hans kraft. Nå som Vidar går i bakken, begynner menn hans å se tydelig engstelig ut. De skriker til hverandre, retrett, retrett. Samtidig så hører dere lydene av resten av jetteherren komme nærmere og nærmere. Dere ser Surt gå over en port, ikke gjennom den. En port som mer enn 10 meter høy. Han kommer gående bort med sitt flammesverd og begynner å rydde einheier av veien. Sammen med dragen din og fireballs så får dere raskt ryddet de til side. Og dere har vunnet det slaget. Seier! Resten av kampen videre. Jo, hva gjør dere med en gang kampen over? Trym løper bort til faren sin og sånn tenker på å gjøre CPR, men så kommer han på at det er noe man gjør når folk liksom ikke er i livet, holdt jeg på å si. Så han bare sånn setter seg ned og bare sånn, pappa, pappa, går det bra? Pappa, pappa, pappa. Ja, gutten min. Den forbannede esen. Du fikk bank. Jeg har brukt noen bein, men jeg har hatt verre før. Og... Det er en jobb å gjøre. Ja, ja, ja. Ikke mer enn vinter. Ikke mer forkjølelse! Bare snøballkrig! Bra, gutten min. Dere fortsetter videre inn i Åsgård, bak Surt. Dere kan se, også se Fenris, din onkel. I det fjerne, som glefser i seg alt han kommer av i. Jeg er også sulten! Dere ser... Dere kan se andre store kamper som foregår rundt om. Dere ser lyn som slår ned fra himmelen og hører tordendrøm. Dere unngår det meste der dere går bak Surt. Men dere kan også se tårnet som står i midten av Åsgard begynner å rase sammen. Etter noen timer så begynner ting å stilne. Dere hører egentlig bare lyden av flammer. Og av folk som roper om hjelp her og der. Det virker som dere har vunnet slaget. Woo! Det føles ikke av en eller annen grunn, så har dere en rar følelse. Hva nå? Dere står foran porten inn til gårdsplassen, hovedgården i Åsgard, der hvor Yggdrasil står. Sammen med utgangsloket. Pappa, jeg er sulten. Ikke noe, sønnen min. Jo, jeg er sulten nå. Nå er vi ferdige her. Nå er vi ferdige. Nå kan vi ta det vi kom for, og så kan vi dra hjem. Hva var det vi kom for, egentlig? For å ta det vi fortjener. For å ta mat. For å ta husom. For at æsene skal slutte med denne fordømte vinteren sin. Ok, så de slutter med den nå? Ja, ja. Det burde de. Bra. Inne fra gårdsplassen. Så kan dere høre lyden av Fenris som spiser på noe. Dere kan også høre en lyd som om noen kjører en jernstang ned i en stein. Pappa, kan jeg gå og klappe Fenris? Ja, gutten min, hvis du er forsiktig. Han løper bort, jeg er ikke forsiktig. Nei. Du prøver å åpne porten, men den er stengt og låst. Kan jeg kaste Truesy for å se om det er noe hidden magic mot dette området? Det kan du. Du kaster Truesy, og du kan se enormt mye magi flomme ut fra gårdsplassen. Du ser Yggdrasil, livstreet, som brer seg gjennom Åsgård, er aller sterkest her. Men du ser også en annen kraft, en ødeleggende kraft, en motvirkende kraft. Så porten er låst? Porten er låst. Cast a pass wall. Ja. Så nå er det en svær firkantet åpning i porten, og så går jeg gjennom. På andre siden av porten så ser du to skikkelser
Du ser Surt, som står på knærne med sitt flammende sverd plantet i bakken ved roten av Yggdrasil og presser det nedover. Ja, men Surt, ikke fullt nå! I tillegg så ser du Fenris, som står og nettopp har blitt ferdig med et måltid. Ulven, på størrelse med et langhus, snur seg og knurrer mot deg. Nei, det går bra! Hei! Flink fisk! Flink fisk! Det er ingenting for deg å se her, barn. Kom deg ut, sier Surt. Men jeg vil klappe Fenris! Nei! Jo, det vil jeg! Du ser at Fenris knurrer etter deg og flekker tenner. Men mange hunder gjør det, og så blir man venner med dem. Ikke noe, barn! Surt har en stemme som knakende ild. Hvorfor er du så furten, Surten? Trum. Stille litt bakløsner. Men jeg vil klappe Fenris! Det som trenger å skje. Hva gjør du med treet? Fornyer det. Hva innebærer det? Det burde du selv vite. Jeg trodde du var vis. Din mor vet hva som må skje. Skal hun skape et Helheim her oppe? Helheim, Asgard, Midgard. Det er det samme. Alt har blitt fortæret. Alt har blitt fordervet. Og du tror min mor har løsningen på det? Vi har løsningen. Det er derfor vi kom hit. Og løsningen er å brenne livstreet? Alt. Å brenne alt. Slik at jeg kan komme for ny. Men forsvinn herfra. Jeg må gjøre ferdig mitt arbeid. Hvordan å ta et innsjekk på hva jeg tror kan skje hvis at livstreet blir brent eller ødelagt? Ja, det kan du. 20 not natural. Ja. Livstreet er jo det som binder alle de ni rikene sammen. Det er det som også skaper liv, men også som fungerer som et rammeverk som holder ting i den tilstanden som de har vært. Så hvis man brenner livstreet, så vil på en måte verden gå i kaos. Men Surt, og kan komme til å forsvinne. Surt, hvis du brenner ned Yggdrasil, så brenner du ned trehytta mi! Ikke noe, Trym! Men trehytta mi! Fenris knurrer og bykser mot dere. Hva gjør du? Hopper unna. Jeg løper sinna bort til Surt. Okay, du skal hoppe unna. Skal du hoppe bak ut av porten, eller skal du... Nei, hold meg i huset. Ja, i borgården. Ja. Fenris er så stor at det er vanskelig, men du skal bort til Surt. Yeah. Ja. I så fall så skal Fenris opportunitet dekke deg. Så dere kan alle, i det Fenris knurrer mot dere, så kan dere alle rulle en wisdom saving throw. Oh no, I'm not good at those! Jeg fikk faktisk en 20 på den, men... Jeg fikk 10. 13 mening. Yeah. Dere blir begge, dere kjenner begge en redsel så kald som is i det Fenris knurrer mot dere og glefser. Da hopper vi ut av huset. Ja, det er fighten der. Jeg kan ikke bevege dere nærmere Fenris. Du klarer det. Jeg er ikke redd for en liten vann. Prøver å løpe forbi. Fenris prøver å spise deg. 25. Da sier jeg 25 treffer, uansett om jeg kaster shield, faktisk. Fenris glefser til deg, og du er grappled og restrained. Meh! Jeg sier slem bisk, og så mystisk stepper jeg bort til Surt. Du teleporterer bort til Surt. Hva gjør dere? Løper ut den åpne porten. Ja. Ja. Når Fenris biter deg, så tar du forresten... Skade, ja. Ja. 27, sa han. Au. Det er Fenris biter over deg. Det virker som Fenris prøver å bite deg så hardt den kan. Det virker som mer en advarsel. Du teleporterer bort til Surt, og dere løper ut porten, ikke sant? Ja. Du hører din far rope, «Sønn! Nei!» «Men pappa, han skal brenne ned trehytta mi!» Surt ser deg teleportere. Han sier, «Ikke noe, barn. Dette er din siste advarsel. Forsvinn herfra!» «Men trehytta mi!» «Trym, kom!» «Hva er det treet?» «Synd. Få bygge en iglo eller noe sånt nå, før alt er borte.» «Kan man ha en iglo i et tre?» «Du kan ha den i snøen.» «Men er det...» «Jeg kan hjelpe deg å bygge den.» «Kan du hjelpe meg å bygge den i et tre?» «Ja da.» «Yay!»
Går det an å rulle en save mot dette? Mot feiten? Ja. Ja, det gjør det. På slutt er det en tur. Ja. Ja, men vi gjør det du kan til nå. Ja. Wisdom save. Ja. Eller blir det rent som en spell? For jeg har jo den... Det er ikke en spell. Nei. Ok, da... Det ser bare veldig, veldig skummelt. Garantert en fail. Det blir da... 17. 17? Du klarer det ikke. Jeg går bort til pappa og så sier... Pappa, hvorfor må fulgte surt brennende trøyhytta mi? Kom, han. Han ser livredd ut. Den far. Hvorfor ser du så redd ut? Du, vi banket de andre folka. Surt kommer til å sette fyr på livstreet. Det vil si at ikke bare Åskar, men Midgar vil brenne også. Og Vanaheim og Alfheim. Men det er der Elvin bor! Jeg liker å leke med ham! Og også Jotunheim. Men hvor skal vi bo da? Jeg vet ikke, barnet mitt. Vi kan ikke la dette skje. Hvorfor står du her bare da? Fenris er alt for sterk. Vi er sjanseløse. Vi må på en eller annen måte få det beistet bort. Jeg kan prøve å lokke det etter meg. Jeg tror ikke det vil gå. Surt kommer til å holde det der for å beskytte. Du er i slekt med Fenris. Er du ikke kvinnfolk? Jo. Har du noe bånd med den, eller kan lure den bort? Det er mulig. Ja. Nei, ja. Hvorfor må dette stå på meg, egentlig? Er Fenris glad i sånn... Det er din onkel. Ja, men... Jeg tror ikke at han er så veldig glad for at jeg reiser ned til menneskeverden, for å si det sånn. Det er noen andre som kan hjelpe oss, da. Hør, hva slags mat liker Fenris? Sånn, hvis jeg skulle lage sånn en stor versjon av den maten, sånn, hva slags mat ville det vært? Hva slags kjøtt? Hva var det han spiste på i sted? Noen æsir. Vi kan finne flere av de! Men det er altså... Ja, jeg vet ikke om det vil hjelpe oss. Altså, jeg tror ikke han kom over på vår side på grunn av det. Men han liker sikkert å spise. Jeg liker å spise. Noen ganger så endrer jeg standpunkt i et argument fordi at den ene personen har bedre snacks enn den andre. Hvis dere lover å stå ved min side når jeg går opp til Fenris, så skal jeg... Skal vi prøve å snakke med han? Det gjør vi. Skal jeg også lage et stort biffstykke eller noe sånt nå? Det... ja. Jeg caster Silent Image og lager en enorm biff. Og bare har den sånn rett utenfor den porten. Ja, inkluderer Silent Image også lukt? Jeg tror... Altså, nå er den ekte, så da har den lukt. Men... Ja, okay, ja. Du lager et massivt kjøttstykke. Du hører Fenris snuse på det. Det kommer en liten snute ut porten. Kom og spis, flinke! Og så hører du, Fenris, nei! Ikke vær så slem mot Fenris da, han vil også spise. Og ulven går tilbake i borg. Fenris. Hit! Hører du en stemme fra inn i borgården. Ser du hit til meg? Jeg vil bare snakke litt med deg. Hva vil du niese? Er du egentlig klar over hva som foregår her? Det er surt. Hva han planlegger å gjøre? Hevn? Hevn, men til hvilken kostnad? Kostnad? Hva slags kostnad? Hva er det å tape? Trøyhytta mi! Kanskje ingen verden igjen å leve i? Hva med det? Min far har sagt at jeg skal lide surt. Og det gjør jeg det. Pappa sier at jeg skal gjøre ting hele tiden, men jeg gjør dem ikke alltid. Nei, det var ikke sant, pappa. Far snakker alltid sant. Altid. Loke snakker alltid sant. Altid til meg. Hva vet du, Jotun? Mer enn deg virker det sånn. Og det er ikke sikkert at Loke vet hele omfanget av dette her. Tror du at Loke kan lures? Loke er den som lurer alltid. Loke vet ikke alt. Hva vet du, lille jente? Snart skal du brenne. Snart. Det skal du med. Alle brenner. Hvis du lar det der fortsette. Loke hadde ikke latt meg gjøre dette hvis det var sant. Og
Har han brydd seg så veldig mye om deg gjennom livet sitt? Han har vært lenket. Han lot deg fengsle før han ble gjort det. Loke desperat. Han hadde ikke noe valg. Han kunne prøvd. Selvsagt en desperat. Det er jeg også. Og når du blir desperat, så kan man ofte like. Nå! Forsvinn! Eller så spiser jeg deg! Men da spiser jeg deg! Dere får ikke noe svar. Jeg skjønner at vi kom litt på feil fot her. Kan jeg få komme forbi? Og være vitne til denne prosessen? På nært hold. Du kan ta en deception check. Nært 20. Damn. Nice. Takk. Jamel. Men hva er du? Bare jeg? Bare du. Ok. Men et så spektakulært øyeblikk må jo kunne bevitne oss av mange. Og dere kommer til å se det alle sammen. Ok. Takk. Da beveger jeg meg inn. Du beveger deg inn. Surt står i stor konsentrasjon og presser på det flammende sverdet sitt nede i bakken. Fenris står og vokter deg. Jeg vil gjerne... er det sånn, hvis du sender en message, vet du hvem det er fra? Ja. Uansett, ok. Da. Kan du høre stemmen, så det er... Ja, men hvis den gjør om stemmen. Det er vanskelig å forfalske. Ok. Surt. Hva? Det sverdet du har der. Hva slags sverd er dette? Det er sverdet mitt. Jeg ser det ganske mektig. Hva gjør du her, kvinne? Nei, jeg tenkte at når først verden går unna, så kan jeg jo se det på klosshold. Fenris, hvorfor slapp du det, denne damen din? Han var ingen trussel. Jeg er ingen trussel. Så hold munnen, sier Surt, og fortsetter å presse på sverdet. Kan jeg prøve å snike meg inn mens de står og har all oppmerksomhet på henne? Ja, du kan prøve. Da kan du ta en stealth-check. Fenris prøver veldig aktivt. Har du noen måter å bli usynlig på? Nope. Jeg tenker, står Fenris nå utenfor porten, eller innenfor porten? Innenfor porten. Ok. Altså innenfor å passe på henne, så jeg tenkte... Ja, du kan prøve. Det er veldig vanskelig. 26. Du sniker deg borte deg gjennom porten, og sniker deg langs veggen. Og så ser du to gule øyne som snur seg mot deg, og glefser etter deg. Det er en 23. Treff. Den prøver å svelge deg. Åh, oh, faen. Det blir bitt, og så skal den prøve å svelge deg neste runde. Du tar 40 skade. Au. Ja, det er jo vondt. Du ser utgangsballer prøve å smyge seg inn. Han er nesten som en skygge langs muren i borgeren, men plutselig så snur Fenris rundt hodet og glefser igjen og holder han i kjevene sine. Og du ser tennene til Fenris biter inn i utgangsballer. Surt, du trenger ikke gjøre dette her. Ut! Vi kan bo i Oslo. Ut, alle sammen! Her er det fullt mulig å bo. Ut, nå! Ok, det gir meg ikke noe valg da. Kan jeg gå 30 fot vekk fra Surt, og så fyre opp en fireball på ham? Nei, det vil jeg ikke gjøre forresten. Det er rett med tre. Skal vi se hva jeg kan gjøre da? Bruke en... akkurat her. Magic missile, da treffer du bare han, sånn. Da treffer du bare han. Ja, da gjør vi det. Jeg tar først og så kaster Mirror Image. Ja. Med en gang du kaster Mirror Image, så skjønner han at du har tenkt å prøve på noe... tull. Ok. Du kaster Mirror Image. Ja. Du kan se det ut av bakken, og skal slå deg med det. Ja, kan jeg kaste Shield, sånn at jeg... Du kan kaste Shield, liksom, altså, det kan du gjøre sånn. Ja. Du kaster Mirror Image, han treffer deg garantert. Du kan se om han treffer deg eller i Mirror Image. Ja, altså Mirror Image, da er det mange versjoner av meg selv som dukker opp. Han treffer deg, men du kan trille en D-sekk, en D20. Hvis du får 6 eller høyere, så treffer han en Mirror Image i stedet for. 8.
Ja. Han tar det massive flammesverdet sitt ut av bakken og kutter gjennom en av duplikatene dine rett ved siden av deg. Ja. Du kan ta initiativ. Rett og slett hvis det er løverfeltrening. Det var en D12. Det var en D12. Det er helt sant. Det var en feil terning. Det var greit da, for du holder jo ganske lågt. Ja, utgangspallet, du ser at hun kaster Mirror Image, og et surt slår etter hun med sædet sitt. Du rekker å reagere før noen andre. It's on. Jeg er vel støkk inn i kjeften til Fenris. Det er du. Du kan prøve å rømme hvis du vil. Acrobatics? Ja, det. Prøve å snyge deg ut. Rett og slett åle meg gjennom tenna på den. Det er 20. Du klarer så vidt å presse opp skjevene og hoppe ut. Snakkes valp. Skal vi se. Da er vi såpass modige at... vi løper til andre enden av borgen. Ja, da skal han ha opportunity attack til deg. Ja, faen, han kan prøve å bite meg igjen, han. Ja. Vi bruker... vi kjører på med en... Nei, jeg må ta en attack action. Du kan keypointe. Kan du skjønne? Jeg må bruke en attack action for å få lov til å bruke flurry of blows, som så. Er tight. Men jeg kan fortsatt gjøre ett angrep da, som bonus action. Som monk. Med martial arts. Så da slår vi bikkja. Det er 24. Det er treff. Woo! Fenris har enormt tjukk pels. Men ikke så tjukk. Og angrepene mine er mine flotte, sterke never er magiske. Ja. Så vi gjør hele 12 skade med nevene våre. Og, du dasker i Fenris på snuten. Og da har jeg det teller som at jeg går i disengage. Og vi kan bruke et keypoint for å gjøre det til en stunning strike, fordi hvorfor ikke? Da skal Fenris ta en constitution save. Ja, DC16. Han gjør sikkert det helt uten problemer, men det er lov å prøve. Han feiler faktisk, så han bruker sin legendary resistance. Bu. Bu. Ja, men da løper vi fortsatt 55 fot vekk, ja. Etter å ha gitt ham et smekke på snuten. Da er det Fenris sin tur. Løper etter deg, så bruker jeg både action og move på å komme bort til deg. Når han løper bort til deg, så er det surt. Han skal prøve å slå etter deg igjen. Du kan trille en D20 for å se om det er deg, eller om det er en duplikant. Det er meg. Det er deg. Det er en 37. Ja, det er ikke vits å kaste skiten engang. Den tar jeg. Han slår deg med flammesverdet sitt. Sverdet som er ment til å ende verden. Du tar 32 slashing damage. Etterfølgt av 21 fire damage, så 53 skadet sammen. Au! Du får føle på sverdet, som det er spådd, at skal brenne både Oscar og Midgard. Da er det Trym sin tur. Din far sier det er ikke verdt det, gutten min. Men... Det er ikke verdt det. Men trehytta mi! Vi må finne en måte å stoppe Fenris. Det er så hardt! Ja! Vi er sjanseløse uten. Ok. Jeg caster Program Delusion. Og så lager jeg en illusion av Loke. Som er ganske sånn... litt beat up. Selv om han nettopp har flyktet fra et sted. Jeg programmerer ham til å si... Fenris, min sønn. Jeg har unnsluppet. Dette er feil plan. Vi må tenke om hele greia. Ny informasjon har kommet. Følg meg nå. Vi har mange ting du må spise for meg. Ja. Og så programmerer han til å bare... hvis Fenris ikke går, så tar han og bekkener han til å komme og si «Kom igjen da! Vi har dårlig tid!» Imens hvis Fenris følger etter, så tar han også flyr i en eller annen retning. I samme fart som Fenris gjør. Da skal jeg ta en intelligence check for Fenris, I guess. Er Fenris en smart hund? La oss finne ut. La oss finne ut. Å nei, han er en flink fisk! Fenris er en
Fenris blir distrahert. Han skal bort og snuse på. Men han er ikke overbevist. Det er Alvhild sin tur. Som en bonus-action så gjør jeg også klærne som Loke går med ekte. Men da tar jeg og vender meg mot Surt, og så sier jeg du ble advart, og nå er det en siste sjanse. Nå rømmer du, eller så får du kjenne min vrede. Og så kaster jeg Fear, DC 20 save. Ja, da har han advantage. Men det er wisdom, så den klarer han. Ja, Fenris står nå helt oppi meg. Ja. Nå har han begynt å snu seg litt for å lukte på Loke. Ja, stemmer. Begynt å snu seg litt. Begynt å snu seg litt. Ja, men da kan han få lov til å fortsette med det i hvert fall en liten stund. Ja. Og så løper vi bort til Surt. Jeg lurer på om... Men hvis du løper i, så skal Fenris allikevel opportunity attack deg. Men da du... Kan jeg prøve å daske han en gang til, men da blir han sikkert ekstra sur. Nei, vet du hva? Vi satser på at Fenris fucker opp, og så bare beiner vi til Surt. Nei, det er en treff. Ja. Fenris glefser deg, og du blir fanget i kjeven hans igjen. Det er 14, og det er 44 skader. Au! Fenris holder deg hardt i kjevene sine. Du kan bruke actionen din på å prøve å komme deg løs, hvis du vil. Ja, da ser det ut som vi gjør det igjen. Da gjør vi det. Prøver å bryte oss løs fra gapet hans. Det er 24. Du klarer å smyge deg ut, men jeg antar at du er ganske hardt skadet nå. Ja, det er nok ikke mye igjen av de klærne jeg kom inn her med, og blod overalt. Og... Nei, jeg har det ikke så fint. På noen måte. Det synes jeg er unnvendig av Fenris, så vi tar og dasker den da. Ja. Og løper igjen, fordi det funket så bra forrige gang. Krit. Så håper vi ikke ruller 3 på damage igjen. Nei da! Oi! Det blir 21. 21? Ja. Nei, 19. 19? Jeg kan matte. Ja. Det er 19 skade, og så løper vi igjen. Du, løper du bort til Surt, eller løper du ut? Bort til Surt, men ikke sånn at jeg står inntil han ennå. Du løper bort mot Surt. Du hører i utgangsloke rope løp! Løp! Gi opp før det er for sent! Fenris bykser bort til Loke og snuser på. Han virker ganske forvirret. Ja. Flink fisk! Snuser på og skjønner ikke helt greia. Så Fenris begynner faktisk å følge etter illusjonen i det den flytter bortover. Sweet! Ja. Han bykser ut av borgården. Faren din ser helt kjempeoverrasket ut. I det de forsvinner ut av borgården. Og der tror jeg vi skal ta en liten pause, kanskje? Ja. Jeg er flink på slutten. Yes. Yes.